Siden det er så stor fattigdom i Laos, er livet vanskelig for mange laotere. Men det er som regel urfolkene som har det aller vanskeligst. De bor gjerne på plasser som gjør det vanskelig å ha kontakt med resten av befolkningen i landet. Og så snakker de et annet språk. I tillegg blir urfolkene fremdeles diskriminert og dårlig behandlet. Det er for eksempel forbudt å undervise i urfolksspråkene på skolen. Laos har hatt stor økonomisk vekst de siste årene. Det vil si at landet har blitt rikere, men urfolkene har ikke hatt samme glede av denne utviklingen som resten av landet. Nettopp fordi de bor der de bor, og har en annen kultur og språk enn resten av landet, havner de på utsiden. Selv om det er vanskelig å leve som urfolk i Laos i dag, er mange urfolk stolte av kulturen og språket sitt. Og selv om barna går på skole langt hjemmefra, ønsker de fleste å flytte tilbake til familien og landsbyen sin når de har fått seg en utdannelse. Asimbo er 15 år fra Jamai. Han er urfolk i Laos, nærmere bestemt en del av Akka-folket. Og så har han en bestekamerat fra Sveits. Det er bestekameraten min jeg har fått denne fotballskjorta av. Selv om jeg aldri hadde hørt om det fotballaget før, heier jeg på FC Basel nå. Den sveitsiske kameraten har vært i Laos to ganger sammen med moren sin, som jobber i landet. De to guttene snakker ikke samme språk, men likevel har de hatt det veldig gøy sammen. Spilt fotball og fisket i elva. Og nå snakker Asimbo litt engelsk, så de sender meldinger på WhatsApp. Asimbo halter i dag. Han har spilt fotball. Han elsker å spille fotball. Jeg gikk på trynet på fotballtreninga i stad. Det er derfor jeg halter. Jeg er en veldig stolt akka. Jeg er veldig glad for at foreldrene mine er akka, og for at de har oppdratt meg som akka. For meg er akka en del av Laos, hvor vi har like mye rett til å studere og like mye rett til å utvikle oss som resten av befolkningen i landet. De fleste akkaer lever i fattigdom. Mange akkaer mangler fremdeles muligheten til å studere og for å få et bedre liv. Men det er veldig bra at flere akkaer kan snakke lao. Før var det veldig få som kunne det, og da ble det vanskelig å kommunisere med verden utenfor. Jeg tror at utdanning kan hjelpe oss, og det er hovedgrunnen til at jeg ønsker å bli lærer. Asimbo har bare ett år igjen av ungdomsskolen. Etter det har han veldig lyst til å fortsette å studere. Foreldrene hans har ikke råd til å betale for utdannelsen hans, men han håper at han finner en løsning på det. Rebustid! Det første vi skal frem til i dag er en aktivitet, og det er to ord her på til sammen 13 bokstaver. Merk hvor den gule bokstaven er. Vi spør, hva elsker Asimbo å gjøre? Han elsker å... Det andre ordet har 6 bokstaver. Vi lurer på hvor bestekameraten til Asimbo kommer fra.